All right, hallo alle sammen. Skal vi se, den ser skikkelig dårlig ut på håret også. Skal vi se, det skal vi ta enkelt og greit og fikse. Tar vi på oss den kapsen her. Enkelt, jeg skal se, jeg skal ta den av, så skal vi ta den på. Og ditten og datten, og der, yes, da er det fiksa, som skjer når du har en dårlig hårdag, eller ikke har en hårvoks. Uansett, vet du, jeg har fått en super spennende gave fra Logitech. Det som er spennende med den her, at jeg har ingen anelse på hva i all verden er det som de har tenkt meg nå. Så er jeg i alle fall supergira i åpnen her, så jeg skal ta frem min fantastiske spedekniv. Ja. Så lenge jeg ikke legger gruta, så er jeg for så vidt egentlig ganske happy. Ok, da er jeg veldig, veldig spent på å se hva de har tenkt meg. Nå skal jeg ta åpne her nå. Litt vanskelig å få gjort det med én arm. Den kan jeg gjøre sånn her. Det kan vi da gjøre også. Håper ikke resten vises på den her nå. Der, herlig. Og da ser vi. Oi, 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 oi. Åh, jeg ser på Logitech. Jeg ser det. Åh, så rått. Dette er så kult. Dette er så dødsrått og så dødskult. Oh my freaking lord! Skal vi se hva det er for noe? Logitech G640. Det er garantert en musmåte. For to musmåter, nydelig. Og en tredje, og kødde du! Dette blir selvfølgelig giveaway. Dette blir rått, ass. Her får vi også en Logitech-mus. Jeg vet ikke hva han den her heter. Eller sikkert en Logitech Pro eller noe annet. Dritrått. Dette er dødskult, folkens. Dette er superkult. For enda en Logitech Pro-mus. Herlig. Som sagt, det blir giveaways. G810 Aurium Spectrum. Det er også mekanisk taster også. Dette har fått et taster som jeg ønsket av, så det er superfett. Også selvfølgelig, et wireless headset. Dette er så rått, og dette er så tøft, ass. For da skal jeg ta og oppgradere dette setupet her. Eller ikke akkurat bare dette, men selve dette her greien her. For her er Rocket, her er Rocket. Det vet jeg lenger. Så ellers, så er dette. Jeg sitter og gamer, og redigerer videoer. Men yes, alright, da har vi sikkert det jeg har fått fra Logitech, og jeg har lovt dere at det blir giveaway på noe av det her, og det gleder meg i alle fall veldig mye til å gjøre. Dette er en giveaway som ikke kommer til å skje på YouTube, kommer til å skje på Instagram og Snapchat, så vær sikker på å følge meg der. Linka har du selvfølgelig i beskrivelsen, så husk å gå ned og følge meg der, og selvfølgelig legge meg til på Snap, og følg Facebook-siden min og hele pakka der. Så blir det kjemperått, nå skal jeg ta og koble opp alt det her på setet mitt. Så da må jeg si tusen hjertelig takk for at du så videoen her. Hvis du likte den, så gjerne klikke en tommel opp, gjerne å kommentere, så gjerne å abonner, så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha bra.